anda para atrás, anda para atrás. Vamos.
Vi spiller ikke sammen. Vi kommer en gang til gang sammen, så det ikke. Nei, men han som ligger, han kan ikke ligge bak. Han skal spasse, han kan bare en spass. En spass, bare pam, slik. To blokk, så blokker vi med en gang. Ja. Vi kommer bare to blokk, vi stopper. Smasse over blokken, to blokk, eller kan smasse over to blokk, ikke noe ganger.
helt ut. Det smasser derfor, smasser på, smasser sitron. Helt grei. Så hadde vi en drapa inn i bandet. Vi kunne lage en drapa til den, som vi skulle ikke. Du kjører bra. Du kjører bra. Du kjører bra. Kjører du bra. Men han mandler det, han mandler det. Kjører bra. Hvem? De hvite. Ja. De hvite, ja. Og så blir det svenskene. Hva er det? De har feilet kongene. De hvite. Ja. Og så de... Nå sa dere gjort noe her med sånn... Skal vi spille en gang til? Ja.